Jan Thomas søkte drømmeprinsen på TV i fjor og fant han. Harlem! Harlem-gutten, og nå er det klart hvilken kjendis som skal søke lykken, prøve å finne sin neste kjæreste på TV. Vær så god. Herregud, jeg begynner å skjelve bare å snakke om det. Jeg kjenner på litt sånn skrekkblandet fryd, men jeg tror det skal bli en opplevelse jeg kommer til å ta med meg videre, og så får vi se om det er noen potensielle partnere som melder seg på, da. Gud, jeg både gruer og gleder meg. Så det blir spennende å høre hva dere tenker om det. Innspillingen tar jo da plass i Kragerø. Det skjer vel i august. Så innspilling hele august. Date hele august. Hvorfor takket du ja til det her, da? Første gang de ringte, så la jeg vel egentlig på, nesten. Fordi jeg ble helt satt. Jeg tenkte, jeg kan ikke drive og date på TV. Men så gikk jeg noen runder da, med mine nære kjære. Og Dennis var den første jeg luftet dette for. Og i og med at han var så positiv til det, så tenkte jeg, hvorfor ikke? Man lever jo bare én gang, og det funket jo for Jan Thomas. Så det blir jo superspennende å se om det går veien for meg også.